Nej! Jo. Det ska smaka något helt nytt. Den! Jag vet inte vad den gör. Så det är en Freya fyrklöver med choklad. Ett litet stycke Norge med apelsin på kassan. Mm-hmm. Sist jeg spiser et lite stykke Norge, så har det bark. Takk så godt. Håper dette bedre. Og med oss har vi trompetspiller Ludvig Juholt. Du kommer nesten ikke med. Kom ikke den bra introen din med? Jo, den ble bra. Og Jøgling Helge. Woo, kom inn Helge! Den? Har du noen forventninger? Appelsin, hva faen sagt? Det er mine forventninger også. Jeg tror ikke det smaker lime og tequila. Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mí. Skal det lukte som først, eller? En, to, tre. Den var god. Den var så god, den klarte ikke. Den er kjempegod. Det er sånn apelsinsjokolade. Det er det. Nå nyter jeg jo. Det var bare... Det er ingen sier. Tenk å si noe. Det er en apelsinsjokolade. Det var salt din, da. Det smakte som når du er på bastfeia, og det er saltvann i toalettet. Ja, vi ses i neste episode der. Ha det. Smakstesten. Ha det. Nei, det var alt for tidlig. Det smakte sjokolade, appelsin, havsalt. Eima trompet. Men smakte ikke trompet. Det var det egentlig. Min smakte trompet. Beste sjokolade jeg har smakt. Terningkast. 4. Har du smakt mye sjokolade i livet? Har du smakt mye sjokolade i livet? Takk for at denne opplever. Det var bra, sant? Jeg gir den 5. Altså, jeg gir den 3, men det er fordi at jeg er ikke så glad i firkløver i utgangspunktet. Hvis jeg skal se bort ifra det da, hvis jeg hadde likt mandler, så tror jeg vel i den 5. Ja, du er sånn. Men i og med at jeg ikke er så glad i nøtter, så blir det 3. Det er liksom ingen skala her som stemmer. Din er sånn alltid sånn, hvis jeg hadde likt det, så hadde jeg vært bedre. Ja, men jeg kjenner jo sånn, det skal være objektiv da. Og bare prøve å... Ja, det er ikke objektiv. Jeg må gi den 7. Av 6, fordi jeg må trekke et poeng ned til 6 av 6 for metallisk smak. 7 av 6? Ja, fordi jeg har lyst til å gi den en 6'er, men siden jeg må trekke et poeng til noe metallisk smak, så må jeg gi den 7 av 6. Det er bare fordi du drøver. Det var i hvert fall ikke objektivt. Hvorfor snakket ikke kona med mannen på 3 uker? Nei, mannen med... Hvorfor snakket ikke jeg med kona min på 3 uker? Hvorfor? Ok. Fordi... Fordi... Her må du kutte sånn. Fordi... Rydbeks nalkotten, hvis du vil høre en vits. Det kommer på torsdag. Hvordan avslutter man da? Har du lyst til å se flere YouTube-videoer fra oss? Trykk på abonner rett under denne videoen her. Nå må vi slukke en brand. Ja, oh shit! Ja. Wow! Hva skjer ut her da? Hva som skjer? Da kan jeg hoppe ut under det. Hoppe ut, Helge. Nei, nei! Det er ikke lov å gjøre på toget. Drikker du ofte fra toalettet? Ja.